Noen ganger i livet støter man på utfordringer. En av disse kan være å måtte svare på ukjente spørsmål på under 100 sekunder. Vi spiller Uka Alias. Ok, båt. Skip. Stor båt. Skuter. En båt du kan ha fest på. Det er en ting som er på sjøen da. Det blir veldig assosiert med rike personer. Stor båt, de som er rike. Rike folk har liksom... Jåt, ja. Ja, jåt, ja. Oh, ja. Er riktig. Jeg har ikke peiling på kvinnelige artister, eller mannlige. Jente fra New Zealand. Søt jente. Litt nå. Hun som skal synge Royals i Dønsdal. Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Liksom som en keiser. En kvinnelig artist fra New Zealand som skal på Uka. Åh, vi gleder oss til Lord! Det blir bra! Lord er korrekt. Ok, hvis du skal få en ny kjæreste, hva gjør du da? Det tror jeg ikke har lov til å svare på. Det er ikke sånn! Nei, men du må dra på en... Ah, temafest onsdag? Nei! Sjekker dem opp på kjærestemiddag. På bordsetningen på søndag. Ok, hvis du skal på kjærestemiddag, også kalt en... Selskapsmiddag? Nei, du må dra på en... Revy? Man drikker vin, sitter og... Vinsmaking? Men så hvis du gjør skikkelig fort, så er det... Engangsligg? Nei, du gjør skikkelig fort. Nei, altså, selv den tingen som du nettopp sa, gjør du skikkelig fort, da kalles det... En... To stykker sitter på et bord, ikke sant, over hverandre? Ja! Ok, jeg vet hva dere vant, dere, kan vi si. Yes! Hva synes dere om det? Jeg også.